Hey, yo, Prosjekt Squad. Dette prosjektet her, så nå i dag, I gotta watch. Brighton mot Manchester United, sånn forrige kamp, der Man United fikk veldig god start etter at innbyttere fikk debut. Og det Joshua Zirkzee, som skårte mål, som er en matchvinner, så gjør at Manchester United fikk 3 poeng. Så nå, i dag spiller mot Brighton, som de fikk jo god start òg, da de slo Everton 4-0. Den unge manager Fabian Halsli. Så Milne er jo der. Mitoma er jo der. Welbeck. Dunk. Jason Steele. Ja, altså, det blir en tøff kamp. Det er på den Brighton stadion. Jeg så statistikken her. One victory Manu, four loss. Så Brighton har jo vært et godt lag før, og så har det datt litt ned. Men vi vet jo at Brighton kan skape skikkelig trøbbel for motstander. Ja, det er ingen som er rakettforsker. Men nå har jo ManU fikk en god start. Og så Ten Hag beholder samme mannskap. Så jeg tror i hvert fall det går greit. For Masraiv, som har spilt strålende, han spiller fra start. Og så håper jeg at Mason Mount prøver å få til. Ikke sånn som forrige kamp. Og så håper jeg at jeg får se mer Rashi effekt. Så Casemiro, Martinez, Maguire, Onana. De andre som spilte suveren. Og så, hvis det skulle gå gærlig, så sett inn Scott McTominay, Joshua Zirkzee og Anthony og noen andre. You name it. For hvis Manchester klarer å slå Brighton enten 2-0 eller 3-1, seier til røde djevelen, ville vært helt supert. Da ville klatre fortsatt opp. Stay on the top. 6 points. Og da tar 3 poeng hjem til Old Trafford. Klar, folkens? Tid for Premier League. Brighton mot Manchester United. Here we go. Come on, Manchester United. Vi kjører på. Faen! Og Danny Welbeck skårte 1-0 til Brighton. Vi hadde kontroll det der nesten 7 minutter, så plutselig Brighton startet litt på counterattack. Og la det gå helt fram til Brighton-spilleren plukker opp. Var ikke god idé. Burde han få tak i ballen, og så skyter ballen langt utenfor linja. Så det er innkast. Så når vi rapper ballen, og så starter counterattack. Se her. Å, farsken. Å, Masrai, Maguire, det der var ikke god idé. Dere to, la det gå. Se her. Én spiller. Mitoma plukker opp, og så sender det til Danny Welbeck. Så gjør det at Brighton leder 1-0. Hva farsken? Men dere to tenker at det er en så god idé å la det gå helt til Mitoma, Japan superstar. Mitoma plukker opp ball, og så gjør at det Brighton leder 0. Vi må jobbe, folkens! Åh. Nesten scorer for Mason Mount, men der reddes av Brighton-keeperen Jason Steele. Vel, det var et bra forsvar av Manchester United, men det var ikke noe scoring. Liksom Manchester United må være litt forsiktig, at hvis du lar ballen gå, da begynner plutselig Brighton spiller, plukker opp ball, og så sender det rett til for eksempel Danny Welbeck, eller Hitzelwood, og Waltzman, eller noe andre. Da skårer det noen mål. Da må Manchester United sørge for at det ikke lar Brighton få en gratis mulighet. Det må vi tettere hull i forsvaret.
Og så angrep er jo alltid godt, men det er viktig at du må time tilrettelagt for at det skal sitte perfekt. Så derfor håper jeg at vi må få mål før pause. Hvis ikke, så må vi prøve igjen i andre. Kjør på, Man United! Vi har tro på dere! Glory, Man United! Holy shit! Hold på det som veteraner Chase Miller til å øke til 2-0 til Brighton, men heldigvis er da Manchester United spilleren ledet på streken. Uff, herlighet. Igjen er Brighton tar styring av 6 minutter igjen nå. Jeg håper i hvert fall et bytte bør kanskje komme inn. Kanskje vi må se litt McTominay, Eriksen eller Mattis til lengt. Og så kanskje det er også Garnacho. Eller Anthony. For de må komme inn og hjelpe Manchester United sånn at ikke Brighton skårer flere mål, for da er vi i kjempetrøbbel. Uff, thank you, Dalot, for å holde liv i kampen. Herlighet! Tverlighet. Fader og... Jeg var heldigvis glad for at det hadde ikke stått 2-0. Hva var det? Og det er Welbeck igjen! Fader! Welbeck herjer jo i Manchester United-forsvaret der. Ok, så nå må han nå vet at hva Manchester United kan finne på i siste halvtime er at trekke litt pust og så finne på noen plan hvor da stopper counterattack til Brighton, holde tettere i forsvar, midtbanen, og nå, once vi har ballen fra Brighton, da kan man starte counterattack, ta med 3-4 stykker opp til angrep. Hold på Brighton å gjøre igjen, men heldigvis er ballen havnet hos Onana. Vi må snu dette, man. Come on, boys! It's showtime! Ja! Yes! Amad Diallo! Herlig bra, Rocky! Han var litt opp på det i første gang, men der trengte vi en stjernekometen Amad Diallo. Så gjør at Manchester utligger til 1-1. Og bra passning av Masrai. Det er ikke offside. Diallo dribler forbi Hazelwood. Og så skyter man etter mål. Probably via Brighton-spiller. Og se. Oh, herlig frekken. Og se, ja. Helt perle. Nå står vi likt. Kom av, Bersenøttet. Skår par mål til nå. Da er vi i ledelsen. Joho! Ok, jeg så på det der opp, det der pris, at Søkse var litt offside der. Da han var borte i ballen, da Garnacho går på skudd, og... Jeg mener at det der var bullshit, at det burde ha stått 2-1 til Manu. I don't know why. Så nå må Manchester United prøve igjen, og starte counterattack. Hopefully, at det tar ledelsen en gang til. At det... Skåringen blir stående. Hvis det er offside, that's fine. Men synes jeg det er merkelig der at hvorfor verden tok det nesten 3 minutter, 4 minutter at det før det konkluderte at det var offside. Why? Damn it. Så dermed står det fortsatt enig mellom Brighton og Manchester United. Kom an, Manchester United! Vi prøver igjen! Vi kjører på! Foxy! Fuck off, Seagulls! Unødvendig! Må jo dekke rom, you idiot! Why? Hopefully... Skal knuse Seagulls på Old Trafford one day!
faen jeg, skal ikke være mulig. Og det er ikke noe offside. Hvorfor er det ingen som har kødder om der? Det lå jo 2-3 stykker Brighton. Forsvaret er jævla helt svagt. Og når ikke jeg markerer om, så skårte jeg for Bonne Seagulls. Det der forsvaret må ta deres skylda for det rotet der. I'm sorry. God damn it. Oh my god. Håper bare at matchen må utligge til 2-2. Sånn at du får ett poeng med hjem, for det der ser jo helt mørkt ut akkurat nå. Kampen er slutt. Brighton 2. Men du er det. Ah! What is going on? Spørte vi godt den første gang i halvtime. Og så tar Brighton styret 10-5 minutter. Og så tok Brighton ledelsen 1-0. For de lot jo gå. Which, det var ikke noe god idé. Der skårte Danny Welbeck. Og så utlignet til Man U til 1-1, for det er bra, det blir å passe til Diallo. Og så Masurai. Masurai var en herlig bra spilt, men også var nært vi kunne ha skort, men det var litt offside. Om det er offside, that's fine. Jeg vet at det er bra å bli stående, men om det er offside, så er jeg dømt, det er dømt. Men vi burde ha skapt litt mer fullt trøkk. Rashford, jeg har ikke sett dritt. Casemiro, what happened? Forsvaret, helt mess. 2-3 stykker seagulls. Og så glemte jo forsvaret å markere dem. Og så skårte jo Brighton rett før slutt. Skal ikke være mulig! Hopefully one day Brighton collapse! And someone teach Brighton a lesson! Do not mess with the Manchester United ever again! Og trust me, there will be revenge of Red Devils når Brighton kommer til Old Trafford. Da skal Brighton få smake sin egen medisin. Guess what, det beste? Diallo. Kobe Maino også. Da låt spørte vi veldig godt. Onana, det var snart his fault. For han kunne ikke gjøre noe med. Men Onana spørte jo godt i målet. Så. Også. Denne angrepet må justeres. Forsvaret må justeres. For McTominay spørte godt, så. Mulig kanskje har forsvaret må endres, og Rashford må kanskje tas litt av, og Casemiro. Bruno var litt opp og ned, men Mason Mount ble veldig godt. Nok, heldigvis er at jeg fortsatt har mulighet til å ta seriegull i Premier League en top 4. Men it's gonna be a long season. Så, men vi kommer tilbake. Litt, det var litt arbeidsuell. Vi må bare finne ut hva som er galt. Og finne problemet. Find solution and fix it. For hvis det der fortsetter den dårlig performance, what happened just like today, this could be a big trouble. Derfor må vi finne vei tilbake der vi var strålende mot Fulham. Og ta med god margin next game. Det er det matchen du må gjøre. Well, håper du liker det vil. Jo, folks, like, kommenter og abonner. Dette er prosjektet. Jeg sier, ses neste video. Det der var fullstendig blæ! Ha det. God damn it, bro!